Denne debatten har synliggjort klare forskjeller i prioritering mellom opposisjonen på den ene siden og regjeringen på den andre siden. Vi er enige i betydningen av den gode lærer, men vi er åpenbart uenige om hvor tungt det bør satses for at skolen skal fremstå som mer attraktiv arbeidsplass for lærere og en bedre læringsarena for dem skolen er til for, nemlig elevene. For mange elever opplever for lite mestring på alle nivåer i skolen, og andre elever kjeder seg fordi de ikke får utfordringer nok. I begge tilfeller trengs lærere med solide faglige og pedagogiske evner for å lose elevene frem til gode resultater. Når læreren er viktigst, og når forskningen slår det så tungt fast, så er det uforståelig at regjeringen ikke vil prioritere etter- og videreutdanning høyere. I stedet så opplever vi at det satses på tiltak vi ikke vet om virker. Et stort paradoks at regjeringen lovfester stadig nye tiltak som tvinger kommunene til å prioritere frukt og grønt og leksehjelp fremfor satsing på kompetente lærere. Vi står overfor en krevende situasjon med tiltagende læringskrise i skolen. Men finansieringen av videreutdanningsstrategien den står på stedet hvil. Høyre er i tvil om regjeringen og kunnskapsministeren ser det fulle alvoret i dagens situasjon, der lærerkompetansen i stor og økende grad er i utakt med skolens og elevenes behov. Statsråd Tora Aasland nevnte at det var en fornuftig ramme på videreutdanningstiltak til neste år. Det er litt uforståelig at regjeringen kan mene det, når flere tusen lærere i skolen i dag er uten godkjent utdanning der de underviser, og når nye kompetansekrav til lærere, både de som er vedtatt og de nye som er varslet, og som Høyre støtter, faktisk vil innebære et enda større behov for kompetanseheving. Høyre mener det kan og må gjøres enda mer for å legge bedre til rette for at lærere kan kombinere etter- og videreutdanning med jobb og familieforpliktelser. Jeg minner igjen om den interpellasjonsdebatten vi hadde i vår om bedre tilpassing av tilbudene etter innspill både fra KS og fra lærerorganisasjonene. Vi må lære av erfaringer fra organisering av kompetansehevinger for innføring av Kunnskapsløftet, og fra kommuner og fylker som har gjennomført omfattende etter- og videreutdanningstiltak for et stort antall lærere til et langt lavere pris, og til og med i kombinasjon med at lærerne har stått i jobben sin. For der har statsråden og flere andre et poeng, at vi må greie å gjøre begge deler. Det er viktig å få til kompetanseheving, men det er samtidig også viktig at elevene har kompetente lærere i klasserommet. Og til Aksel Hagen så vil jeg si det er viktig å ha et åpent sinn, men det er også viktig at finansministeren har en åpen pengebok på dette området.